Jeg kan ikke tenke så mye på hva de andre gjør. Altså, det eneste jeg får gjort noe med, det eneste jeg kan gjøre noe med, det er hvor god jeg kan bli. Jeg har brukt 28 år på å forstå hva som måtte til. Og det er ofte lett å pushe ansvaret over på andre, at det er andre som skal være med og hjelpe deg med å prestere, men til syvende og sist er det jeg som sitter der. Hvis ikke jeg går jobben godt nok hver eneste dag, hvis ikke jeg står opp tidlig om morgenen og sørger for at min dag blir optimal, så har jeg ingen andre å skylde på. Utvikling for meg, det handler om å mestre nye utfordringer, nye ferdigheter. Det å begi seg ut på ting man ikke nødvendigvis behersker så godt. Tror jeg med hånden på hjertet kan si at jeg aldri hadde klart å være på den nivåen jeg er på, uten lagkompisene. Fordi alle vet at dersom vi kjører sammen, så blir kvaliteten på øktene bittelitt rande, noen få prosent bedre enn hvis vi hadde kjørt alene. Selv om vi går kliss alene hvert eneste skirenn, så har vi en sånn helt unik følelse internt i laget, hvor jeg vet at mine lagkompiser ønsker at jeg skal lykkes, og de vet at jeg ønsker at de skal lykkes.